Takk, president. Det spennende å ha to interpellasjoner i salen om fagskoletilbudet. Interpellasjoner som, når en leser det, i hvert fall kan en tro at de bygger på det samme problematikken som vi har tatt opp flere ganger. Den neste skal gjelde om finansiering, og hovedsaken der skal vi ta da. Denne handler om private og offentlige forvaltet av den ene biten, altså den ene skoleeieren. Og så er det en blanding av prinsipiell debatt og praktisk debatt og litt forskjellig. Men jeg legger merke til at både statsråden og interpellanten bruker uttrykket «forvaltningen bør kunne fungere». Og det tror jeg vi kan for så vidt være enige om en skulle tenke seg at det kunne fungere, men virkeligheten forteller jo noe helt annet. Og det er underlig å registrere at der en ikke greier å gjøre nok med det offentlige, der har en bruk for det private, og spesielt da hvis andre kan betale for det, men ellers er det altså det offentlige som skal gjøre det. Den delen av debatten blir vi ikke enige om, og den tror jeg ikke vi skal bruke tid på heller, for der har vi så vidt forskjellig utgangspunkt at det er ganske nytteløst å bruke energi på det her i denne salen. Men jeg synes interpellasjonen understreker det som Høyre flere ganger har tatt opp. Denne utdanningen hører hjemme under høyere utdanning og bør behandles som det, der den hørte hjemme, og ikke hos en av skoleeierne slik som det er nå. Interpellanten sa at fylkeskommunen hadde god kompetanse og oversikt, derfor var det greit at de styrte dette. Hordaland fylkeskommune la fram sak om fordeling av midlene til fagskoler. I oversikten som de hadde laget manglet det 800 fagskoleplasser i eget fylke. Det manglet 800 fagskoleplasser, selvfølgelig da i privat regi, i eget fylke i saksfremstillingen. Jeg kan lage en liste over fylkeskommuner som har laget saksbehandling på dette, der det mangler mange av fagskoleplassene. De har ikke oversikt, og de har ikke kompetanse. Ganske forunderlig og ganske skremmende når de da skal forvalte dette skoletilbudet. Så til dette med rollene. Altså, for oss er det ganske åpenbart at det blir vanskelig når den ene skoleeieren skal få et tilskudd basert på det som skjer på alle skolene, og så fordele det ut. Det har jo også fylkeskommunene vist at de ikke kunne håndtere. Den ene fylkeskommunen satte det sågar ut til en av skolene og fordele disse pengene mellom seg selv og de andre. Da ble det heldigvis stoppet av departementet. Men sånn er altså dette profesjonelle leddet, sånn er de opererer disse sakene. Og hvis vi skal følge logikken her om at ja, her skal vi ha et offentlig tilbud, og så skal vi ha et privat tilbud som tar det som trengs mer enn det, ja, hva da hvis det er et tilbud både i offentlig og privat regi i et fylke, og markedet går ned? Tror statsråden og interpellanten virkelig da at da vil fylkeskommunen sette seg ned og så vurdere kvalitet og resultater og si at ja, nei, i dette tilfellet var det den private som var best, så vi legger ned vår egen og så overfører vi pengene til de private? Jeg tror ikke det. Jeg har sittet i fylkeskommunen og kjempet for fagskolens eksistens, og jeg vet hvilke krefter som virker, og da vil det ikke bli sånn. Jeg tror det viktigste her er at statsråden sa at hun vil komme tilbake til dette med organisering av fagskolen. Hun sa riktig nok på sikt, og jeg håper det betyr på kort sikt, eller i hvert fall kortest mulig sikt, for det er viktig at vi griper fatt i dette. Ellers så tappes altså landet for kompetansemiljøer som er meget dyktige, som kan bidra veldig godt, men som altså på grunn av usikre forhold og ingen forutsigbarhet, avhengig av budsjetter fra år til år, må leve, og dermed så forsvinner kompetansemiljøet, og det er vi ikke tjent med. Det som var utgangspunkt i interpellasjonen var problematisering omkring helsefag, og da har jeg bare lyst til å avslutte med å peke på at der er det store utfordringer nå. Der kan vi ikke vente. Der er det store utfordringer nå. Forrige taler var inne på det. Her er det behov for langt flere med fagutdanning. Samhandlingsreformen kommer til å aktualisere det veldig, og ikke minst så er det mange ufaglærte som nå er i arbeid i kommunene, og har vært så lenge at de nå har rett på fast jobb, og som trenger å få hjelp med å løfte kompetansen sin når de ønsker det. Det bør vi sette alle krefter inn på, privat eller offentlig. Det er ikke navnet på toppen av brevhodet som betyr noe, men det er hvilken kompetanse vi har i tjenestene.